Men vi skal nå se litt nærmere på funksjoner, og vi skal lage en verditabell. Vi husker kanskje at når vi hadde en funksjon, så var det slik at funksjonsverdien f, den var avhengig av en annen verdi, nemlig x. Og hvis det var slik at for hver verdi av x, for eksempel antall liter bensin vi fylte, hvis vi da får nøyaktig en verdi av f, så sier vi at f er en funksjon av x. Vi skal nå ta et eksempel på et menneske som er ute og trener. Og hun trener på den måten her at hun varmer opp, oppvarming. Og det er å gå 500 meter. Så hun begynner treningsøkten med å gå en strekning på 500 meter. Deretter så greier hun å løpe da, med en hastighet, løpefart, på 160 meter per minutt. Så når hun løper, så løper hun 160 meter på ett minutt, men før hun begynner å løpe, så går hun en strekning på 500 meter. La oss nå prøve å sette opp en funksjon for hvor langt denne personen har løpt. Og da skriver vi på den måten her, nå bruker jeg S for strekning i stedet for F, og så bruker jeg T som min variabel, fordi det er tiden. Så her har vi strekning som funksjon av tiden. Og hva blir denne funksjonen? Vel, jeg vet at løpefarten hennes er 160 meter per minutt. Den er fast. Så hun løper 160 meter per minutt. Hvis jeg da ganger det med antall minutter hun løper, så får jeg da strekningen. Så da ganger jeg det med tid. Akkurat som tidligere så fikk vi prisen ved å gange literpris med antall liter. Så vil jeg her få strekningen ved å ta farta og gange med tiden. Men hun varmer jo opp, så hun går også en strekning på 500 meter uansett, før hun begynner å løpe. Så den totale strekningen som denne personen her tilbakelegger, det er da de 500 meterne hun går når hun varmer opp, pluss 160 meter per minutt som hun løper. Hvis vi nå skal lage en oversikt over hvor langt hun løper, så kan vi sette opp en tabell. Den tabellen kan være ganske enkel. Vi setter opp tiden i antall minutter på den øverste raden. Og så kan vi da ta strekning i meter under. Og det vi gjør da, når vi skal lage en slik tabell, det er også å sette inn forskjellige verdier for t. Vi kan begynne med å se hva er strekningen hvis hun løper i 0 minutter. Ja, da vet jo vi at funksjonen er 160 ganget med t pluss 500 meter. Så strekningen hun tilbakelegger hvis hun springer i 0 minutter, den er da 500 meter. Fordi hun løper ikke noe, hun løper i 0 minutter, men hun har likevel varmet opp og gått 500 meter. La oss se hvor langt hun kommer hvis hun løper i 30 minutter. Ja, løpefarten er 160 meter per minutt.
så ganger vi det med 30 minutter, og så må vi legge til de 500 meterne som hun har gått da hun varmet opp, og da får vi 5300 meter, eller 5,3 kilometer om du vil. Hvis hun løper i en hel time, da er det 60 minutter. Igjen, løpefarten, den er det samme, 160 meter per minutt. Men nå har hun løpt i 60 minutter, pluss de 500 meterne som hun gikk under oppvarmingen. Da ser vi at det er 10.000. 10.100 meter som hun tilbakelegger. Og slik kan man fortsette. Og i tabellen så setter man da inn tidspunktene som vi har regnet ut. Kan vi fortsette. Og så setter vi inn verdiene som vi har regnet ut under der. 5.300 og 10.100 meter, og så videre. Hensikten med å sette opp en sånn tabell skal vi se litt senere, fordi når vi skal vise grafisk hvordan en funksjon ser ut, så kan det være veldig nyttig å gå via en tabell.